Hei og hjertelig velkommen alle sammen. Det her blir et fantastisk spennende webinar, og webinaret skal jo da, som dere har fått med dere, dreie seg om immunforsvaret vårt og vår helhetlige helse. Og da har vi med oss Stein Flåterud her også i dag. Det blir veldig morsomt, og jeg gleder meg i alle fall enormt til det webinaret her. Det har jeg gledet meg til en stund. Og dere kommer til å få massevis av verdi underveis i dette webinaret. Før vi setter i gang webinaret, så tenker jeg å stille dere noen spørsmål. Og der må dere bare være ærlige med dere selv, og det er ikke noe dere skal svare på noen sted, men det er noe dere svarer på inni dere selv. Så våre spørsmål til deg. Blir du ofte syk? Er du konstant sliten, eller ofte sliten i hverdagen? Gjør du noe for å beskytte deg mot sykdom generelt? Har du ofte for lite eller for dårlig søvnkvalitet? Fryser du lett og har kaldt på hender og føtter? Har du ofte betennelser og infeksjoner i kroppen? Er du urolig i kroppen og har vondt i muskulatur? Eller bare trett om morgenen og vanskelig for å falle til ro om kvelden? Dette er spørsmål som er greie å stille seg og ha i bakhodet underveis i webinaret her nå. Mitt navn er Kjetil Dreyer, grunnlegger sammen med min bror Anders Dreyer og arrangør av det webinaret her. Og så har vi med oss Stein Flåterud. Stein er jo en naturterapeut, ikke få år han har holdt på. Det er vel 40 år nå, Stein, er det ikke det? Jo, det er 42, tror jeg. 42. Ja. Så det betyr at Stein har omfattende erfaring. Ikke minst, Stein er en ildsjel når det kommer til helse. Og han er også en person som vi kan stole på, og heller ikke interessekonflikter. Det vil si at Stein kommer med den verdien han har, og den kunnskapen han har. Han holder ingenting tilbake for dere. Det er derfor vi også er så takknemlige for å ha med Stein, og at Stein har lyst til å dele den verdifulle, enorme kunnskapen som han besitter. Så jeg tenker vi bare gjør det sånn, Stein, at du får ordet fra meg nå. Ja, da vil jeg først si at jeg synes det er fryktelig hyggelig at så mange mennesker har lyst til å tilbringe en torsdagskveld sammen med oss, Kjetil. Jeg synes det er nesten rørende at det er så mange, at det er noen som har lyst til å høre på en gammel kall som meg i en time eller annen. Det synes jeg er helt strålende. Før jeg begynner så vil jeg fortelle litt om meg selv. Jeg er utdannet homeopat egentlig, men det ble jeg liksom aldri helt, for jeg begynte med målinger og driver mitt firma Helhetshelse sammen med en god kollega, og vi holder på mye med målinger og har gjort det i grunnen hele tiden. Og så har vi da 8-10 andre terapeuter her som har helt andre fagområder enn det vi har, men driver med sin ting og er flinke mennesker. Så det var vel i grunnen nok om meg, tenker jeg. Så vil jeg også si god kveld til alle, for det glemte jeg faktisk å si, og det bør vi jo ordentlig si, ikke bare at det er hyggelig å være sammen, men også at vi skal få en god og hyggelig kveld sammen. Så da foreslår jeg det, at vi bare hiver oss på. Vi tar for oss noen problemstillinger, og du ser det er markert ut i blått, fordi at vi kunne snakket mye mer om mange av temaene her, men vi må prøve å begrense oss litt i landet. Så jeg skal prøve å guide dere gjennom så godt jeg kan, og så får vi se hvordan det går underveis. Og så er det jo sånn at vi er skrudd sammen litt forskjellige, og derfor så må vi ha litt grunnlæring på plass. Og det er viktig, fordi at når vi skal snakke om immunforsvaret, så er immunforsvaret så mangfoldig. Det er så mange forskjellige hvite blodlegemer som har spesialoppgaver, og som har forskjellige måter å virke på. Noen av dem legger seg rundt en eller annen bakterie eller en eller annen virus, og rett og slett spiser den opp. Og det kan de også gjøre med sopp. Makrofagene heter de. Men vi har også mange andre typer. Vi har natural killer cells, og
Ja, vi har en lang rekke forskjellige, og de har litt forskjellige oppgaver. Noen legger seg ved siden av, skiller ut et stoff og dreper naboen. Det er ganske interessant. Så hva er egentlig munnforsvaret ditt, og hvordan virker det? Det er et umulig stort spørsmål å svare på i løpet av en time, men vi får prøve å dele det ned litt, og se på at vi har et arvet immunforsvar først. Det er det som menneskeheten har bygget opp gjennom mange, mange år. Både dyr og mennesker arver en hel masse ting. Og det er viktig at vi vet at i kroppen vår så er det til enhver tid flere kilo med mikrober. Så for de av oss som er litt eldre, så husker vi var et loppesirkus her, så jeg pleier alltid å si at vi er omvandrende loppesirkus. Vi er altså fulle av ting som er både våre gode venner, men også muligens våre fiender, hvis det blir for mange av dem. Og der kommer vi inn på dette med the germ theory, som vi skal snakke litt om etterpå. Så fra våre foreldre så arver vi immunregulerende stoffer. Vi arver et minne, og det minnet kan gå hundrevis av år bakover i tid. Det er derfor menneskeheten har overlevet gjennom harde sykdomsperioder. Vi vet at det er mange sykdommer som difteri og koler og så videre. De kan slå ut enda, men der har vi altså arvet en del ting som passer på oss, og som da aktiveres når det kommer mikrober. For tro ikke det at disse mikrobene ikke er der hele tiden, for det er de. De er der absolutt hele tiden, men det er altså vår måte å reagere på dem på som er det viktige. Så det arvede immunforsvaret har alle med seg. Noen har det litt bedre enn andre, for vi hadde kanskje litt friskere foreldre og besteforeldre og oldeforeldre. Det er snakk om noen gener inn i bildet her også. Og derfor så er det viktig i hvert fall å vite at vi har med oss noe i sekken, og den sekken den er svær og den er viktig. Så er det ervervet i immunforsvaret. Det er det vi holder på med nå om dagen. Og nå skal vi definitivt ikke lage dette webinaret som et webinar som bare skal snakke om covid eller koronaviruser eller noe sånt. Det kan vi sikkert gjøre en annen gang, men ikke nå. Men vi vet gjennom forskning, og det er masse forskningsrapporter, som sier at det å ha sykdommen er langt, langt, langt bedre enn den immuniteten vi oppnår gjennom en vaksinering. Dette er ganske kjent, og det er to nye studier som har kommet nå, som sier akkurat det jeg sier nå. En dansk og en amerikansk. Vi snakker om 6-7 ganger i forhold til den perioden vi har vært inne nå med det spesielle viruset som vi har hatt i forskjellige mutasjoner. Det er altså mye bedre å ha sykdommen enn å ikke ha den. Men så da, folkens, så gjelder det å overleve, og det er jo ikke minst viktig. Så det ervervede immunforsvaret, det er altså det vi pådrar oss gjennom det livet vi lever. Så har vi the germ theory. Og det er altså noe som vi må gå bakover i tid. Jeg delte en sak på Facebook for ikke så lenge siden, og jeg ga også Kjetil beskjed om å lese litt om den. Og det omhandler noe jeg har undervist om i mange år, og som biopatene særlig lærer mye om. Og det er etter en fransk mikrobiolog som heter Antoine Beauchamp. Han sa det at miljøet er alt. Det vil altså si at hvis vi har et miljø i kroppen som kan fremelske en virus, en bakterie, en sopp, så vil den trives og utvikle seg. Og det bildet dere har foran dere, det går jo på å lage miljøet så rent og pent som mulig, og ikke ha det forurenset, hvilket er noe av problemene i dag. Derfor vil vi få mye mer sykdom ut. Vi har alltid hatt ting vi kan bli forurenset av, men altså med andre ord, den fisken liker seg mye bedre den bollen til høyre enn den bollen til venstre. Så kom Louis Pasteur, og det var han som sammen med en annen lagde altså the germ theory, nemlig det at mikrober kan smitte. Så spørsmålet er da, kan vi egentlig smittes, eller har vi alt dette i kroppen, og så har vi et miljø som blir dårlig, og så slår ut. Med andre ord, vi kan bli lettere syke. Jeg tror nok sannheten ligger litt bitte grann på midten, for det er klart at blir vi utsatt for massiv smitte fra andre, vi vet jo dette her nå, at når vi har vasket oss på hendene, vi har ikke hengt rundt halsen på hverandre og nikysset på hverandre hele tiden,
så det faktisk slik at smitten går ned i samfunnet. Men så har vi noe annet, folkens, som alle som driver med dette her egentlig klar over. Og det derfor de gikk ut og sa at nå kunne den vanlige influensaen i år bli mye, mye hardere, fordi at vi ikke har hengt rundt en hals og fått en kyss. Det jo nettopp fordi at immuniteten vår blir ikke trent hvis vi ikke faktisk får trent den opp med viruser og sopper og bakterier. Og det jo akkurat derfor det viktig at barn blir møkkete. Det derfor det viktig at barn får leke i skog og søle og møkk. Fordi at vi skal trene immunforsvaret vårt hele tiden til å kjenne igjen noe og til å angripe det når det nødvendig. Så terrengmedisinen, som jeg liker godt å snakke om, det altså hvordan vi skal oppnå og trene opp immunforsvaret vårt, og vi må altså da ligge på den riktige siden med vitaminer og mineraler og fettsyrer og aminosyrer og alle de verktøyene vi har, urter og eteriske oljer og så videre, for å holde dette terrenget så rent og pent som mulig, slik at ikke mikrober får lov til å utvikle seg for mye. Så jeg snakker litt mer om det etterpå, når vi kommer til sopp. Vi skal snakke litt om sopp. Men altså, vi utsatt for masse av den bollen til venstre, og vi vil gjerne opp i den bollen til høyre, akkurat som gullfisken. Stein, bare for å oppsummere den der som jeg har forstått the germ theory, eller da terrengteorien da. Ja. Terrengmedisinen, det var jo det at i stedet for å behandle symptomene, altså å forsøke å tilføre et eller annet til dette vannet, så bytter man heller ut de indre væskene eller gjør noe med klima da, og løser det dermed den helsemessige årsak. Ja, du kan si vi må få i oss ren mat, økologisk mat, ren luft, rent vann, og vi må ha det bra også mentalt, for det mentale faktisk kjempeviktig å ha med, og det kommer litt mer inn på når vi skal snakke om stress. Yes, så da vi inne på helhetlig helse, dere. Ja, skal vi snakke litt om gener da, folkens? Som mange vet, så har jeg holdt på med hormineralanalyser på meg selv i 45 år, og med pasienter i over 40. Jeg tror jeg har tatt en 17 000 sånne analyser, så det, og undervist om det i mange land. Så hormineralanalyser har med balanser å gjøre, men under der igjen så ligger jo gener. Og de genene, der kan vi ha skikkelig flaks. Jeg har holdt på med gentester nå i 3-4 år, og tatt noen hundre og sett på enda flere ved det, og jeg har skrevet veldig mye læreboksmateriale her i Norge som vi bruker på kursene våre. Men hva egentlig et gen, og hva gjør det? Det jo interessant. Man kan selvfølgelig grave seg ned i masse detaljer, det har vi ikke tid til nå. Men et gen har med ofte utskillingen, eller oftest faktisk, av et enzym å gjøre, og enzymet skal gjøre et eller annet. Det skal enten bryte ned noe, eller bygge opp noe. Så enzymene jo inne i omtrent alle livsprosesser vi har, for å få til å gjøre noe biokemisk i kroppen. Og så det altså da sånn at når vi måler på disse gentestene, så måler vi 167 gener, så vi har et vell av informasjon. Men det altså styrken og kvaliteten på det genuttrykket vi snakker om. Så når vi snakker om gener, så snakker jeg ofte om rødt lys, gult lys og grønt lys, akkurat som et trafikklys. Har du grønt lys, så tåler du mer juling. Har du rødt lys, så må du begynne å passe på. Har du mye gult lys, så må du jage meg, se deg litt for da også. Så genene våre styrer de underliggende prosessene, og dette ekstremt viktig at vi vet hva slags genuttrykk vi har, og derfor har jeg altså syns at en kombinasjon mellom blodprøver hos legen og hormineralanalyser som måler mineralene dine, skal du ikke gjøre så mye blod, og finne ut noe om genene, da kommer du ganske langt hos den enkelte. Så, et overaktivt immunforsvar, hva kan det være? Jo, det kan være et immunforsvar som reagerer alt for lett på noe. Og kan det da ha med et genuttrykk å gjøre? Ja, det kan det. Men det kan også virkelig ha med å gjøre om du har for mye soppinfeksjoner i kroppen, om du spiser mat du ikke tåler, om du har fått i deg for mye sprøytemidler, og så videre. Da kan immunforsvaret ditt reagere fullstendig bananas, og et godt eksempel på det
er når du får et akutt astmaanfall, eller om du får en eksem, eller at du hovner opp i halsen eller i munnhulen når du har spist et eller annet. Det er gode eksempler på hva et overaktivt immunforsvar kan være. Og derfor så må vi også se litt på det som vi skal snakke litt om i dag. Ja, vi kan forresten også nevne da skjoldbruskkjertelen. Enkelte av kjertlene våre kan reagere fryktelig kraftig hvis vi har et overaktivt immunforsvar. Så det er sykdommer som er knyttet til både skjoldbruskkjertler og andre kjertler i kroppen. Vi vet at enkelte typer leddgikt, altså reumatoid artritt, kan være veldig voldsomt, veldig tydelig og veldig fort. Og vi vet at betennelser kan oppstå veldig raskt. Og vi vet jo at mineralet jern, for eksempel, skal dere være litt forsiktige med. For jern, mye jern i kroppen, kan altså gi veldig, veldig lett betennelsesreaksjoner som kan komme ganske raskt. Og vi ser også at de av oss som er raske forbrenningstyper, vi som produserer energi fort, det er omtrent en sånn halvparten-halvparten som er raske eller langsomme, vi har ofte høye natrium- og kaliumverdier, og det betyr at vi reagerer alt for fort. Og da må vi også se litt på sånne ting. Der er da hårmineralanalyser en fornuftig måte å bruke det på for å prøve å roe ned ting. Så du kan si et overaktivt immunforsvar, det får altså noen av de hvite blåleggene våre til å reagere alt for hurtig, og da kan det også bli en sykdomsutvikling i kroppen, sånn akuttfase. Det er det vi kan få hvis vi får et bitt av et giftig insekt eller en slange, for eksempel, hvor vi kan få bli syke veldig, veldig raskt. Og det kan også gjelde visse matvarer. Dere har sikkert hørt om at noen har sittet på et fly, og en har åpnet en pose med peanøtter langt bak i flyet, og så er det en som får et akutt anfall langt fremme i flyet, fordi at det sprer seg bare noen få molekyler. Så et overaktivt immunforsvar, da må du roe det ned. Det kan vel kanskje også gjelde enkelte vaksiner også, Stein? Ja, helt klart. Og vi har jo eksempler på det. Når president Trump sto på, han ble jo skikkelig dårlig av korona han også, eller hva det nå var, det er en annen diskusjon, men han ble i hvert fall veldig dårlig. Og han fikk jo da kortison og en del andre ting som slo av immunforsvaret. Så når du har et overaktivt immunforsvar, så må du ikke kjøre immunboostere, for det kan du faktisk bli enda dårligere av. Så det er viktig når vi skal behandle, at vi ser på hvem som får kraftige immunreaksjoner, og vi er alt for raske. Da skal vi ikke dere kjøre solhatt og en del andre urter som da booster immunforsvaret. Da skal vi faktisk roe det ned i stedet for, og da må vi vite hvordan vi gjør det. Og det viktigste er da å slå av det som lager betennelser, og der har vi masse fint å snakke om underveis i dag. Det blir spennende. Så er det et underaktivt immunforsvar, og der synes jeg det at det bildet her, det var jo faktisk midt i sorgen ganske morsomt, for det er jo dessverre der vi får alle kronikerne. Det er der vi går og er dårlig over lang tid, og vi får virkelig, virkelig problemer, og de hvite blodleggene er slappe og ofte i fåtall, og så videre, og der kommer også langtidsvirkninger av tungmetaller, for eksempel, sånn som kvikksølv, aluminium, og så videre. Det er disse kroniske tingene. Vi kan ofte få veldig følelse av tretthet, vi kan også bli utbrente, og her får vi den vanlige astmaen, den harkingen, hostingen, disse langsomme sykdommene. Der har vi disse eksemene som aldri gir seg, ikke de som flammer opp samme minutt du spiser et eller annet, men de du ofte får et par dager etter at du har spist noe, og derfor er det vanskelig å finne ut av. Og vi får også psoriasis, det er typisk disse langsomme sykdommene, og de er et helt sett av de også. Og de langsomme forbrenningstypene, de får ofte mye av det. Og på sånne steder som dette her, der er det veldig, veldig viktig å finne ut hvordan har vi det med zink, og hvordan har vi det med kobber. Har vi nok magnesium, for eksempel? Magnesium styrer mange hundre enzymprosesser i kroppen, og er altså involvert i forferdelig mange ting som har med immunforsvaret, og også faktisk forbrenningene våre, apropos det å holde farta oppe og forbrenne, og ikke bli alt for kalde på hender og føtter, og så videre. Da er vi litt inn på blodsukker litt, Anne. Og det, når det gjelder da zink og kobber, merkte dere det, folkens, at kobber er bakteriefightene, altså det demper bakterielle infeksjoner,
mens zink dreper viruser. Så har vi ett problem. Zink og kobber antagonister, det vil si de fintlige, så dere kan altså ikke spise store mengder zink og kobber på likt. Det vil bare motvirke hverandre, og ikke noe god idé i det hele tatt. Og bare for å komme litt tilbake til det jeg sa i sted om jern, som har med betennelser å gjøre, jern og kobber samarbeider veldig tett, og zink og jern, de samarbeider også veldig tett. Og når vi kommer til C-vitamin, hvis jeg skulle glemme å si det, store doser med C-vitamin hele tiden, det kan øke opptak av jern, men det demper altså kobber, det kjører kobber ut av kroppen vår, og kobber har mange, mange viktige oppgaver i kroppen. Det har med skjelettet vårt å gjøre, det har med sener og bånd, det har med alt bindevevet vårt å gjøre, det er viktig for et viktig enzym i leveren vår, og kobber har også mye oppgaver i både hud, altså alt bindevev, som jeg sa, og det er også viktig for å se litt på dette med bakterier, og har vi altså for lite kobber, og kjører for store doser C-vitamin hele tiden, så kan vi rett og slett få et underaktivt immunforsvar mot bakterier, mens hvis vi kjører alt for mye zink, så kan vi altså da kjøre kobber ut av kroppen vår. Ikke noe lurt. Så det er viktig at vi vet litt om hva grunnlaget er, og når vi skal bruke det ene, og når vi skal bruke det andre. Men det vi skal snakke om i dag, det er trygge, gode doser av noe som er bra for oss alle sammen. Men jeg vil altså igjen poengtere, ikke kjør store doser av noen ting uten at dere vet hva dere gjør. Det er poenget mitt. Og så vil jeg jo kanskje påtrykke det at det er viktig at det kommer fra naturlige kilder, og at det helst ikke er syntetiske næringsstoffer, men at det kommer fra matkilder. Så er det viktig at når vi ser på mat og allergier, så er det viktig å snakke om tarm. Og det, når vi snakker om mat og allergi, så er det slik at mange av oss, fordi at vi spiser for mye raske karbohydrater, så lager vi et miljø, der er vi over i terrengmedisin igjen, hvor soppinfeksjoner, særlig da candida-familien, liker seg fryktelig godt i tarmsystemet. Og ut derfra igjen, så kan candida-soppen også spre seg til organer og i blod, og for så vidt overalt. Men matvareallergier, det er veldig, veldig ofte at det ligger soppinfeksjoner i bunnen. Så for deg som måtte slite med allergier, som igjen kan gi seg utslag i både psoriasis og kraftige eksemer og så videre, det er fryktelig viktig at dere sjekker dere for sopp. Det kan dere gjøre hos behandlere som er flinke på sånt. Jeg liker å ha målinger i bunnen, det har vi her på vår klinikk, men det er det sikkert også andre som har. Jeg liker altså ikke å gjette, jeg vil gjerne vite hvorfor. Og det er jo også slik at visse bakteriestammer kan dukke opp i tarmen. Det er veldig populært å snakke om noe som heter SIBO nå, og det er veldig kort fortalt, så er det gale bakterier som etablerer seg i tynntarmen og kan lage mye problemstillinger. Og det er klart at en mage og tarm som har en slimhinne som er veldig, veldig irritert av alle disse bakteriene og soppene som er der i for stort antall, da er det viktig å tenke både pro- og prebakterier, det vil si, hva sier jeg, altså probiotika, mente jeg å si, prebiotika. Bare merk dere at noen som er gale i mage og tarm skal ikke ha for mye prebiotika, for de reagerer på det. Men probiotika, som er da forskjellige typer melkesyrebakterier i forskjellige mikser og blandinger, finnes masse feedmar som har det på markedet. Mange av de er veldig gode. Og så er det interessant å se på, som et lite artig lite poeng ved siden av, at noen trenger virkelig mer fiber i maten, mens andre absolutt ikke må ha for mye fiber, fordi at de mater forskjellige bakterier. Da bakteriestammer. Og vi har også faktisk grønn te. Grønn te inneholder noen veldig spennende antioksidanter som heter polyfenoler. Og noen mennesker har altså veldig godt av å få mer av disse polyfenolene, fordi at de da demper noen bakteriestammer som de har for mye av, og gjør andre bakteriestammer veldig glade. Så jeg har alltid sagt at hvis du bor i Kina eller i Japan, hvor du drikker mye grønn te, så er jeg helt 100% sikker på at mikrobiomet i tarmen, altså bakteriefloraen, sammensetningen av bakterier og viruser og sopper og så videre, er totalt annerledes
enn det hos oss i Europa, som kanskje da spiser helt annerledes. Og der kan det være store individuelle forskjeller, men det som gunstig for alle, og da mener jeg alle, det en lavkarbo-diet. Sats på lavkarbo, men vær nøye med at dere måler og finner ut hvem av dere som tåler en høyfettsdiet, for det ikke bare å spise mye fett. Jeg tipper på at disse LCHF-dietene, som mange veldig glad i, de kan være bra for noen, men de absolutt ikke bra for alle, og det ser vi også på gentestene. Helt klart, vi må ha både gode matvarekilder, og vi må også ha gode målinger, og jeg tror en kombinasjon av de to tingene, det er en vinner, rett og slett. Ja. Ok, så må vi være klare med at den maten vi spiser i dag, som mange går og spiser i vanlige butikker, inneholder en hel masse skitt. Se bare nå at man fant altså Johannesbrød kjernemel, som inneholdt et giftig sprøytemiddel fra Tyrkia, og det gjorde at masse norske matvarer ble stoppet, og jeg har bare ett godt råd til dere alle sammen. Begynn å spise økologisk, ferdig med det, så slipper du hele problemstillingen. Ja. Lag mat fra bånda, jeg vet det tar tid, men gjør det likevel og spis økologisk. Alright, da hopper vi videre. Hva de vanligste årsakene til at immunforsvaret ditt får hikke? Jo, la oss begynne med stress først. Så lange arbeidsdager, det gir stress, og selv om vi har gøyale og positive jobber, det synes jeg i hvert fall at jeg har, og at jeg kan gjøre en forskjell i menneskets liv, det gir meg stor glede, og kan jeg gjøre litt forskjell i mitt liv også, så det en ekstra bonus. Psykisk belastninger, familie, skole, arbeid, venner, etc. Jeg bør ikke gå inn på hva det betyr, det vet alle. Og vi vet hvor mye sorg, irritasjon, krangling og bekymringer, hva det kan gi. Og tro ikke, hvis det mange av mine damer der ute, jeg tror sikkert det en del mine herrer også, men mine damer, det en årsak til at dere har så mye mer skjoldbruskkjertelproblemer enn det vi menn har, for dere mye mer introverte ofte enn det menn og dere bærer på de negative tankemønstrene, gjør noe med det. Og tankemønstre går det an å forandre. Selv holder jeg på med noe som heter Psy-K, men det finnes massevis av forskjellige teknikker hvor man kan forandre de mønstrene. Jeg tror både meditasjon, tai chi, yoga, der finnes masse ting dere kan gjøre. Og det viktig at man da også ser på søvnkvalitet. Mange av oss sover dårlig. Jeg kjenner når jeg stresset, så sover jeg alt for lite. Mange av oss nødt til å bruke medisiner fordi at vi syke, eller vi har ikke gjort jobben godt nok til å finne ut om vi kunne bli friskere og bruke mindre medisiner. Mange av mine pasienter har gått ut etter en tid med enten ingen medisiner eller fryktelig mye mindre doser. Og tungmetaller, det ikke bare det at de giftige, men de lagres også i kroppen, og de kan føre til massevis av sykdom, og så kommer rosinen i pølsa. Giftige tungmetaller motvirker ernæringsmineralene våre. Så hvis dere tar for eksempel kvikksølv, så motvirker det jern, sink og selen, E-vitamin og C-vitamin. Og så kan jeg ta alle de andre tungmetallene også, da ser vi på hva motvirker, og da kan vi også bruke de mineralene til å få ut tungmetallene fortere, og så har vi selvfølgelig noen gode triks for å få ut mer av tungmetallene. Kjemikalier i mat- og miljøgifter, det orker jeg ikke å si så mye om, for det skjønner alle. Dårlig vann, ja, veldig, veldig mange av dere har dårlig vann. Jeg har hatt vannrenser på kontoret her i 25 år helt sikkert, eller kanskje 30, og jeg har også hatt det hjemme. Og så skal jeg fortelle dere en liten hemmelighet. Det at mange av dere i Norge har uran i drikkevannet. Så begynte Stein Flåtrud å reise mye mer på hytta med sin kone, og gjett hvem som fikk mye uran i håret, som naboene mine oppe på hytta som jeg hadde tatt håranalyser av. Så nå må jeg kjøpe en vannrense på hytta også, for der det vannet rent. Ikke noen bakterier, smaker godt, lukter godt, klart og fint. Men det inneholder altså uran, og mange av dere rundt omkring i Norge har altså kjempehøye uranverdier i håret. Dette kan ikke måles i blod, og det kan heller ikke måles urin. Der må dere gå om hår, og det der dere skal måle tungmetaller. Så det var det. Luftkvalitet snakker jeg ikke så mye om. Det finnes gode luftrensere på markedet. Det kan vi snakke om en annen gang. Et ubalansert kosthold, og der kommer sukkeret opp som den store stygge ulven.
Begynn å spise mindre sukker. Dere aner ikke hvor store helsefordeler det ved å kutte ut og spise sukker og raske karbohydrater. Da snakker vi pasta, mye ris, mye brødmat, mye korn. Jeg får veldig mange veganere og vegetarianere her på jobben som pasienter. De får beskjed alle sammen, spis mer proteiner. Dere bør ikke spise kjøtt, men dere må få dere proteinrik mat, for dere overtunge på karbohydrater, og da blir blodsukkeren deres gjerne, og så blir dere slitne og trøtte, svimle, når dere reiser dere fort opp, kalde på hender og føtter, mer irritable, etc., etc. Og så tror dere at dere kan spise dere friske på en kost som gjør dere syke, det kan dere ikke. Så det ikke noe galt i å være vegetarianer eller veganer, men dere må kunne mye mer om mat enn det mange av dere faktisk kan. Så det aminosyrebalansen, der kommer vi inn på litt dette med proteinrik mat, og fettsyre har jeg snakket litt om. Det altså mye feil dere spiser av fett uten å vite det. Vaksiner eller aktuell sykdom, vi hopper over det punktet der, det for langt å gå inn på. Vi går videre. Så, betennelser. Har det sammenheng med immunforsvar? Ja, selvfølgelig har det det. Og hvorfor får noen av oss mer betennelse enn andre? Hva spiller en, og hvorfor? Jo, etter at jeg begynte å ta gentester, først av meg selv, og så av de nærmeste, og så begynte jeg med det på pasientene, når jeg syntes jeg kunne det mye bedre, og hadde lest meg opp mye, og tro meg, en kollega av meg som heter Linda Rabeck, det hun som driver med matvareintoleransetester, vi fikk sjokk når vi så hvor mange av oss som hadde elendige gener på å slå på betennelser og slå av betennelser. Helt skrekkelig, folkens. Jeg hadde noenlunde flaks på den biten der, men mange av dere har altså kjempelett for å slå på de interleukinene, som det heter, som styrer dette her. Dere har sikkert hørt om CRP, det som man måler på sykehus, men det også to andre som like viktige, noe som heter TNF-alfa, og det også en interleukin til som har med det å gjøre. Og hvis disse svake genetisk hos dere, altså hvis dere har et svagt genuttrykk, så vil dere lage mye, mye mer betennelser i kroppen. Og de som har dødd, jeg skal snakke bitte litt kort om det, de som har dødd nå fordi at de har fått en infeksjon i lungene som har løpt fullstendig amok, og jeg kan dele med dere at i 2020 så ble jeg kjempedårlig selv. Og ble ordentlig dårlig, og fant altså noen eteriske oljer som slo av betennelsene, for jeg tenkte at det var det jeg måtte gjøre, og det var helt riktig, og jeg var bra i løpet av veldig, veldig kort tid, men jeg var i ferd med å bli ordentlig syk, og jeg ble som mange av dere andre har også blitt. Vi blir naturlig redde og engstelige når vi ser at vi blir kjempedårlige, at infeksjonen bare løper av sted. Men det altså viktig at de som vil gå litt i dybden, finner ut hva slags type gener dere har, og har dere flaks, så har dere altså gode gener i forhold til å slå på betennelse lett, og så har dere gode gener av å slå av betennelse lett. Og disse interleukinene, det store paneler på gentestene, så det viktig at vi vet at det ligger noe under det som å få i seg vitaminer og mineraler. Men vi må ikke tro at dette bare genetisk styrt, der vi inne på terrengmedisin igjen. Vi må ha i oss skikkelig mat, og vi må få i oss de riktige vitaminene og mineralene, så vi godt beskyttet, selv om vi skulle ha dårlige gener. Så, hva kan hjelpe sånn enkelt sett i forhold til betennelser? Og betennelser altså da det vi skal snakke om noen slider da forover. For det første, foredre omega-3. Det superviktig, og det tatt flere tusen fettsyretester bare i lille Norge, og de viser stort sett alle sammen at dere har for lite omega-3. Alle dere som hører på nå kan bare begynne å spise omega-3. Så kan dere velge om dere vil ha det fra vegetabilske kilder, eller om dere vil ha det fra fisk. Det et valg, men foredre omega-3, enten det den ene formen eller den andre. Så har jeg snakket litt om magnesium allerede. Magnesium enormt viktig, fordi at hvis det for lite magnesium i forhold til kalsium, så spenner dere alle muskler i hele kroppen. Og når dere spenner muskulaturen, da må dere ikke bare gå på do og tisse oftere, fordi at blæra blir for liten, for det så spent muskulatur der. Men dere får også kramper i muskulaturen,
dere får vondt i muskulaturen, og når muskulatur står og spent hele tiden, så lager dere betennelser og vondt i kroppen. Tenk på det kroniske. Og så har vi da dette med zink og kobber, som da styrer mye bakterier og virus. Kjempeviktig. Og mine damer, hvis dere har for mye med kobber i kroppen, så booster dere østrogen. Og det kjempeille i forhold til mange ting. Og både zink og magnesium og mineralet krom har altså med blodsukkeret vårt å gjøre. Og blodsukkeret virkelig ute å kjøre, så bør dere ikke lure på om dere blir surere i vevet. Og når dere blir surere i vevet, så får dere mye lettere betennelser over hele kroppen, overalt. Så har vi en lang rekke urter og eteriske oljer som hjelper mot betennelser. Jeg har særlig en olje som jeg ekstremt glad i. Det en litt dyr olje. Den heter frankincense. Helt fantastisk for å slå av betennelser. Og vi har en gjeng med urter som vi skal snakke litt om etterpå. Og mange av de samme urtene, de slår ikke bare av betennelser, men de kraftige antioxidanter ved siden av. Og vi må altså, når vi har betennelser, da lager vi mye, veldig mange, vi lager en ekstremt mange med oksidanter, det vil altså si frie oksygenradikaler. Da må vi også ha en gjeng med antioxidanter for å få neutralisert oksidasjonen i kroppen, som igjen også kan føre til betennelser. Og vitaminer og mineraler, noen av vitaminene er antioxidanter, for eksempel C- og E-vitaminer. Andre vitaminer har svakere antioxidantvirkninger. Vi har flere mineraler som er antioxidanter. Den mest kjente er vel, eller de to mest kjente er vel zink og mineralet selen. Igjen, vi kommer inn på pH-balanse. Spis mer grøntfôr. Ferdig snakket. Og da skal det helst være økologisk. For det mye sprøytemidler, så har vi et problem igjen. Men god pH enormt viktig. Og det fører oss inn på betennelseshemmende kosthold. Der det skrevet gode bøker. Det finns flere bøker i handel, både på norsk og på svensk og på dansk. Flinke damer som har skrevet veldig gode bøker om betennelseshemmende kosthold. Meget viktig. Og det som gir lettest betennelser, bare for å si det, for det kommer vi inn på når vi begynner å snakke om slimdannelser, det melk. Og det kornprodukter. De kan lage både slim, irritasjon i slimhinner. Så hvis du for eksempel får en forkjølelse, om det en virusbasert en eller en bakteriell, det første du bør gjøre i hvert fall ikke å bruke for mye melkeprodukter, for da produserer du for mye slim. Husk på at du har slimhinner over hele kroppen, ikke bare i øre, nese, hals og i lunger, men også i underliv og hele mave og tarm. Og du har det også selvfølgelig i urinveiene, så for mye slimdannelser og irriterte slimhinner, det påvirker immunforsvaret, fordi at i det slimet, der kan det gjemme seg mye rart, også bakterier og viruser, så de enkle grepene for å redusere slimdannelse først og fremst melkeprodukter, men også for mye kornprodukter, for enkelte kornprodukter har stoffer i seg som irriterer slimhinnene generelt. Form på blodsukkeret, det jeg snakket om, men det fôrer altså betennelsesreaksjoner i kroppen. Det gir en sur pH, og det gir altså betennelser, få orden på magetarm, kutte ut sukker, få i dere magnesium, få i dere litt krom, få orden på zink- og kobberbalansen. Dette ekstremt viktig. Sukker må ned. Ja, jeg pleier ofte å si at når blodsukkeret for lavt under hypoglykemi, og for lang tid, så får vi mye lettere angstreaksjoner og mye mer irritasjon og irritabilitet. Når vi har vært slitne over for lang tid, fordi at blodsukkeret har vært nede for alt for lenge, og alt for mye svingninger, så blir vi ofte slitne og utbrente, og det da vi ofte får en depresjon. Så slitenhet over lang tid, utbrenthet, kan gi veldig ofte mot det depressive, mens når disse voldsomme svingningene og når blodsukkeret lavt, så får vi mye, mye lettere angstreaksjoner, og dette går an å gjøre noe med. Og det mye lettere enn det dere tror, og jeg forsøker ikke nå å si at
de som har problemer med dette her ikke opplever dette som sterkt og synes at dette helt forferdelig, kanskje hører på at jeg sier at det lett, men jeg skal love dere at fryktelig, fryktelig mange av dere kan få orden på psykiske svingninger og stress som en del av dette med at blodsukkeret ofte blir ut av balanse, det igjen får en dårlig sirkel, og så vi på et galt spor, og da får vi altså veldig ofte lett også betennelsesreaksjoner. Det kan være i ledd, i senefester, i muskulatur, i indre kjertler, og i magetarm, overalt. Så det en sammenheng. Og derfor, hvis blodsukkeret lavt over for lang tid, så vil ofte magnesium, det kan synke alt for mye, og kalsium kan synke alt for mye. Men før jeg sier noe mer om det, vær veldig, veldig forsiktige med å bruke for mye kalsium. Tusenvis av hormineralanalyser har vist over mange, mange år at de fleste av oss har nok med kalsium, men sats mer på magnesium, og det vil dere skjønne at når vi går litt lengre utover, at det mye, mye lurere å satse på magnesium, og det har vi også valgt som en av tilleggsproduktene som Kjetil har lavd noe tilbud når vi kommer litt lengre ut. Men spis mye mer grønnsaker, noe frukt. Jeg ville også se litt på at dere kunne kanskje bruke litt ved siden av, at dere ser litt på natron. Natron, det tror jeg dere har i... Det har vi på alt som er. Og det koster veldig lite. Og de av dere som veldig sure i vevet, dere kan godt prøve med en teskje med natron, som dere tar før dere går og legger det, la det stå litt i vannet. Og dere kan også ta en halv sitron, økologisk, eller en lime, i litt vann, før dere spiser frokost, men vent med å spise litt grann med frokost. Og så finnes det altså da en lang rad, og dere har jo lavet nå et veldig fint produkt, som jeg liker veldig godt, et greens-produkt, som vi kan komme tilbake til, også da klorofyll. Men dere må få til dette her, og få orden på pH-en. Ja. Og så det et par ting som må nevnes, at natron skal du ikke bruke hver eneste dag, da kan det bli for mye av det igjen. Så, og det gjelder med alle ting, det det med balansen. Finn en rytme og en balanse med nok fordelt utover uka, sånn at kroppen takler det fint. Ja, og jeg liker å bruke natron på kvelden før man legger seg. Det går fint. Fordi at tar du for mye natron på morgenen, så tar du også pH-en i mavesekken, og den skal være veldig, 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 veldig sur for å fordøye maten godt. Og det derfor jeg sier, hvis du har noe sitronvann på morgenen, så vent gjerne en halvtime av en times tid før du spiser frokost. Det mye lurere. Og når det kommer til det med sukker, hvis du sliter med å slutte med sukker, så det mange fine oppskrifter vi har på bloggen, hvor du kan bruke stevia eller jakonsirup eller andre ting som bedre for tarmforan. Ja, og når du sier det, Anders, så har vi også laget en ernæringsoversikt på Altshop som vil hjelpe stort. Hvor de finner den? Hvis du søker på næringsdatabase eller næring, så finner du den under sider på søkeresultatet. Ja, eller altshop.no/næring. Ok, da kommer vi til multivitaminer. Og jeg har jobbet med noen forskjellige leverandører de siste 10-12 årene med full-grown vitaminer og mineraler. Det å sammenligne med mat. Det levende mat. Og det ikke bare det at de fordøyes bedre, men næringsstoffene går også mye lettere igjennom celleveggen, fordi at det kjennes igjen som naturlig C-vitamin, naturlig magnesium, naturlig ditt, naturlig datt. Så opptaket mye, mye bedre, og dere må tenke på, det et poeng at på lang sikt at vi kommer oss mer og mer over til naturlige kilder av vitaminer og mineraler. Det litt forskjellige måter å gjøre det på, så det ikke bare full-grown, det finnes faktisk noe annet også. Men prøv å komme dere mer og mer bort fra syntetiske vitaminer og dårlige kilder av mineraler. Jeg kan snakke om det i timesvis av forskjellige kilder, men det har vi ikke tid til i dag, men bare vit at disse full-grown, og at vi trenger rett og slett noe tilskudd, sånn som verden har blitt.
Så har jeg fortalt litt om omega-3. Vi må ha en normal hjernefunksjon, da må vi ha omega-3-fettsyrer. Og særlig da DHA, som en av omega-3-oljene, opprettholder normalt syn, hjertefunksjonen. Vi snakker om mange forskjellige funksjoner i hjertet og for å passe på blodårevegene våre. Og vi har altså, vi må redusere inflammasjoner, og vi må være nøye med hvordan man får i oss nok av disse fettsyrene, fordi at blodåreveggene våre får rett inflammasjoner, og dette gjelder også inflammasjoner, betennelser over hele kroppen. Smøring for kroppens åre, det står jo for ledd, og det er kjempeviktig for immunforsvaret at at vi har nok med omega-3, og det styrer også dannelsen av flere hormoner, så dette er viktig. Når det gjelder da med D-vitamin, det er ikke et vitamin, det er faktisk et hormon, eller forstadie. Det modulerer immunforsvaret ditt, og det er altså fettløselig. Og så har man skrevet her at det viktigste kilde for D3 er sollys på huden, som gjør at kroppen produserer det. Men det er en sannhet med modifikasjoner. Vi måler 5 forskjellige gener, som måler alt som har med transport i kroppen, opptaket av D-vitamin. Og det er noen av oss som har så elendige gener at vi må faktisk ta D-vitamin på sommeren også. Men den øker også opptaket av jern. Det er en kjempeviktig antioxidant. Med hensyn på kollagen, som er en del av bindevevet vårt og finnes i alt mulig vev, så er C-vitamin viktig for å beskytte det. Og det er også involvert i rett og slett både bindevev og tenner og knokler. Og binyrene våre får en smell når vi er alt for nedkjørte, så C-vitamin er veldig viktig, og immunforsvaret selvfølgelig vet vi noe om. Så er det urter og superbatt. Nå skal jeg burne igjennom, for alt dette ligger vel på nettsiden av deres, gjør ikke det, Anders? Gjør det. Ja, så urten moringa synes jeg ekstremt interessant, fordi at den har altså så fryktelig mange betennelseshemmende stoffer. Vi kjenner ikke til noe som har mer. Jeg tror faktisk ikke det er 36 lenger, jeg tror det er 39. Det kan man da. Og det er altså fantastisk mye antioxidanter, så moringa er en perfekt plante for å styrke immunforsvaret. Det er en bombe av en antioxidant, og det er altså sammen med frankincense, fantastisk for å dempe betennelser. Så er det matcha. Den har altså enda mer antioxidanter enn granateple. Jeg elsker også granateple. Det inneholder noen viktige antioxidanter. Men den har altså mye mer enn vanlig grønn te. Og hvis dere ser litt lenger ned på lista, så står ECGC der. Og det er altså denne spesielle antioxidanten. Det er altså en gruppe av polyfenoler, som jeg var inne på i sted, fantastisk effektivt for å beskytte kroppen for mange ting, og den også renser kroppen. Den brukes til masse ting. Lista er lang, dere kan lese mer om det. Maria Tistel skal jeg si noe veldig kort om. Den er helt fantastisk for å regenerere en syk lever. Alt fra alkoholiserte mennesker til hepatitt, til mange sykdommer, og også til kreft i leveren. Maria Tistel inneholder stoffer som rett og slett kan regenerere en syk lever. Helt fantastisk urt. Så er det en del andre ting i det produktet som dette skal ende opp litt i, men den inneholder altså stoffer. Vi har ikke tid til å gå gjennom alle sammen. Da kan vi snakke om, det snakket vi om i 2,5 time en gang, Kjetil, på et webinar. Ja. Men den altså går inn på alle de tingene vi snakker om nå, og den ender opp i det produktet som jeg har vært med på å utvikle den miksen. Bacopa monieri er fantastisk for hjernen, og det er ikke noe hemmelighet at jeg er i ferd med å utvikle et program for hjernen. Vi får se hvor langt vi kommer med det. Det blir et veldig omfattende produkt, fordi at demens og Alzheimer er på vei opp.
veldig kraftig, og vi, det finnes produkter på verdensmarkedet, men jeg har lyst til å lage noe som vi har tilgjengelig I Norge, for det ikke så mye å få I Norge. Det finnes mye enkelturter, men Bacopa Monnieri fantastisk for å beskytte hjernen. Les mer selv. Vi snakker om det nå. Så det Mucuna, den reduserer da kortisol, det lages I binyrene, et stresshormon hvis det blir for mye av det. Det også viktig for ting I hjernen. Må snakke mer om det en annen gang, det en artig gjort. Lykopen, amla og lutein, det det så mye å snakke om. Der har vi alfa-karotener og beta-karotener. Det ekstremt mye å si om det. Det må bli en annen gang. Myra pyjama har også med stress å gjøre, også igjen for libido, også beskytter hjernen mot frie radikaler. Vi kjører videre. For det det vi snakker litt mer om, og det en av de kommer nå. Resveratrol noe jeg bruker på jobben veldig, veldig ofte. Alle de av dere som har noen I familien som har problemer med hjerte-karsykdom, sett de på resveratrol med en eneste gang. Absolutt med en gang. Det beskytter åreveggen for forkalkninger og trange årer, og hjerte- og karsykdom greier seg mye bedre. Det hindrer også at blodplatene limer seg sammen. Se for eksempel da på blodpropper. Dette ekstremt viktig at vi får I oss resveratrol. Resveratrol en dyr ting å bruke. Den må fermenteres. Dere ser bildet at det blå druer. De blå druene må også fermenteres, så rødvin inneholder det. Men dessverre, hvis dere drikker for mye dypere rødvin, av for store mengder, så får dere masse resveratrol, men dere ødelegger leveren for det blir for mye alkohol. Så satt selv på resveratrol ved siden av, og kos dere med et glass rødvin som før. Og det masse forskning. Astaxantin en av de kraftigste antioxidantene vi vet om. Den har vi ikke tid til å snakke for mye om, men det mye å si om denne fantastiske antioxidanten også, som ofte kommer fra alger. Granateple elsker jeg. Antikanser bør alltid være med, og granateple også bra for å beskytte huden, og igjen av blodårer, rense blodårene innvendig, masse å si om granateple, og veldig viktige antioxidanter som I granateple. Det kan dere også drikke og spise, det sunt og godt, men det godt å bruke ekstrakter, for da det I sterkere form I produktene vi bruker, og enklere ofte å bruke. Dette viktig for å fordre nok med C-vitamin. Jeg har ikke tid til å snakke for mye om de to der, men de viktige begge to. Så kommer vi til en jeg vil snakke litt om, og det Youth Fountain, som altså et alt-i-et-produkt, som inneholder veldig mye av det jeg har snakket om nå. Youth Fountain altså et hovedprodukt, og det finnes ingenting på det norske markedet foreløpig, som I nærheten av å ha så mye dere trenger I ett produkt. Og det ikke noe farlig å bruke, og dere kan dosere ganske godt med det. Bare gå videre, så skal jeg snakke litt om mengder. Og det at dette gir en større virkning når vi tar flere ting samtidig. Da virker de synergistisk. De virker bedre I sammen, og det lite antagonisme innenfor Youth Fountain. Det altså ikke så store mengder av et enkelt mineral eller et enkelt vitamin, at dere bør tenke på at det går I veien for hverandre. Men det også fullt av godsaker. Vi har puttet fryktelig mange ting I en ting. Her står det litt om hva det inneholder. De av dere som sitter og ser på dette nå, dere bør ikke lese dette nøye, for det blir lagt ut etter hvert, blir det ikke det? Det gjør det. Ja, dere kan lese litt mer om det etterpå, men det veldig mye I det, og det mye som samlet, for både at dere skal metylere bedre, det flere metyleringsfaktorer oppi her, det masse urter, hva kan det gjøre for deg? Jo, du kan føle ny styrke, vitalitet og ungdomlighet, fordi at det inneholder så mye antioxidanter at det et anti-aging-produkt, der navnet Youth Fountain. Og fordi at du da får deg mer antioxidanter, og fordi at flere av dem beskytter hjernen, så kan du også få mer at du mer alert, at hjernen din mer beskyttet, jobber saktere, bedre hukommelse, læring går lettere og så videre, det helt naturlig.
Og at energien øker når du får bort de tingene som hindrer deg I å ha det bra, det er helt naturlig. Og at det regenereres mye fortere, det gjelder absolutt alle strukturer I hele kroppen din. Det gjelder beinvev, indre organer, hud, sener og bånd, mage, tarm og så videre. Og selvfølgelig også muskulatur. Så når du da har slitt med mye av disse tingene, det da lurt å bruke noe? Ja, selvfølgelig det det. Og jeg vet at mange av dere som hører på sikkert veldig, veldig glad I å få I dere mest mulig gjennom mat, og det vi altså ikke uenige om. Men får dere I dere nok? Min erfaring etter 42 år gjør at det gjør dere ikke. Gjør noe I tillegg til å spise veldig, veldig bra. Så det med kortisol, som jeg skal komme litt mer da tilbake til, for kortisol og adrenalin, det gjør at du stresser mye, mye mer, og det skal vi snakke litt mer om. Hjernen har vi snakket nok om, og at verden giftig, det vet vi, så det bør vi ikke si så mye om. Og at cellene dine da kommuniserer mye bedre når du får bort mye giftstoffer, det viktig, og da da vil du også få mindre langvarige betennelser, og blodsukker også stabiliseres, DNA ditt, altså genene dine beskyttes, og den siste, den kan du tenke på selv. Må du være gammel for å bruke Youth Fountain? Overhovedet ikke. Jeg bruker Youth Fountain på unge mennesker også, fordi at mange I dag spiser dårlig, barna har et ensidig inntak av mat, mye pølser, mye pasta, og melk jo så innmari sunt, så de drikker jo ofte mye melk, og ofte det sjokolademelk, og det mye annet rart. Får dem noen næring ved siden av, så I hvert fall det I orden. Så det viktig at vi skjønner at allerede fra det står 25-årsalderen her, så kan det begynne å gå dårlig med oss. Det faktisk nå 17-18-åringer som lever på McDonalds og mye annen dårlig mat og energidrikker og sånn tullball. De I farezonen, og dette det vært målinger på, forskning på, det vært fjernsynsprogrammer om dette her. Dette mainstream nå. Dette ingenting med naturmedisin å gjøre lenger. Dette begynner verdenssamfunnet å bli oppmerksomme på. Så pass på, dere må virkelig begynne å spise bedre. Så har vi tatt med noen urter til. Jeg elsker Ceylon-kanel, og vær klar over, her må dere være nøye. Dere må ikke tro at dere kan gå I vanlig matvarebutikk og kjøpe kanel, for da blir mer enn halvparten av dere lurt opp I stry. Det nemlig ikke kanel, det en urt. En plante som smaker en rot, som smaker veldig likt kanel, som heter cassia-kanel. Hvis du bruker for store doser av cassia-kanel, det levertoksisk. Det sliter du virkelig med I leveren din. Så bruk ekte kanel. Ekte kanel styrer blodsukkeret perfekt. Har dere blodsukkerforstyrrelser, bruk kanel. Det fantastisk for å styre blodsukker. Holy basil, yndlingsurten til undertegnede, den fantastisk til å ta ned, nemlig kortisol. I løpet av 45-50 minutter en time, så demper dere kortisolen mye. Og når dere stresset, når kroppen syk, så må dere ikke ha ut for mye med kortisol. Da reagerer binyren for kraftig. Det veien til å bli utbrent. Det veien til å få mer betennelser. Holy basil heter tulsi på ayurvedisk, eller på sanskrit. En fantastisk urt. Den har masse andre virkninger, både på kolesterol, blodsukker, immunforsvar, menssmerter, blir brukt for India og I Pakistan. Den beskytter mot stråling og radioaktivitet. Alt det der vel og bra, men I vår tid, in our day and age, som det heter, jeg bruker holy basil mye, mot stress, ferdig snakket, fantastisk urt. Og derfor, fordi at du får ned stresset, så har den selvfølgelig store virkninger mot stress, som igjen vil gi et dårligere immunforsvar. Fantastisk urt. Løp og kjøp. Så skal jeg snakke veldig kort om noen andre. Chlorella, det gir jeg ikke snakke for mye om, men jeg kan si noe veldig kort. Avgiftene, fantastisk næringsrikt. Noen mennesker reagerer litt på chlorella, Begynn med mindre mengder, tåler du godt, ikke noen problemer. Spirulina, superfood, inneholder massevis av vitaminer og mineraler. Og det inneholder faktisk fettsyrer til og med. Blåbær gidder jeg ikke snakke for mye om, men det antocyaner. De I familie med resveratrol, som jeg snakket om I stad. Beskytter også blåårene. Men folkens, amerikanske blåbær som hvite inni, inneholder mye, mye mindre enn våre egne blåbær. Gå ut I skaven og plukk, det gratis.
Så tar vi paranøtter, fantastisk kilde for mineralet selen, på en naturlig måte. Det sies at 3-4 nøtter om dagen et bra dagsbehov for selen, hvis du ikke forer deg nok i maten. Selen en viktig avgifter, tar ut kvikksøl sammen med E-vitamin, en viktig avgifter for andre giftige metaller også. Men det mest interessante å snakke om til daglig når det gjelder å være sliten og trøtt og dårlig immunforsvar, det at det påvirker skjoldbruskkertelen til å konvertere tyroksin fra T4-verdig til T3-verdig, den vi bruker for å forbrenne. Så selen må dere ha inn i mange sammenhenger. Så det oss da, gutter. Gresskarkjernefrø. Les prostata. Begynn å tygg. Ferdig snakka. Chaga, det vokser blant annet i Norge og i hele Sibir. Chaga en fantastisk sopp. Det har en av de sterkeste antioxidantvirkningene på markedet. Nellik, kan dere merke dere. Nellik ekstremt kraftig antioxidantvirkning. Vi har snakket om andre før også. Men chaga den sterkeste av soppene, så vidt vi vet om. Ja, så jeg får gode rapporter om de som bruker Youthfountain og Chaga sammen, hvor det styrker immunforsvaret ekstra og øker energien. Ja, og så må vi velge, folkens. Det en grunn til at Chaga kalles for krefttjuke. Tjuke sånne som vokser ut av trær, den sopptypen. Og det ikke noe tvil om at har du cancer, så det mye du bør gjøre. Nei, men da må du ha turkey til også. Ja, og så må du ha et par andre sopper også, og så videre. Enormt viktig for de som har kreft, bruk chaga. Og for alle oss andre som vil styrke immunforsvaret, bruk chaga. Og det noe du kan gjøre hver dag. Det sant. Det ikke noe kroppen blir lei av. Urter skal ofte veksles litt på, det viktig. Men chaga det bare å kjøre hele tiden. Videre. Miracle Greens, det et produkt som jeg kommer til å begynne å bruke, og jeg må innrømme det at jeg har fulgt så dårlig med på alt som det siste, at jeg var ikke klar over at den inneholdt så mye bra greier. Og den Miracle Greens som dere har, den mye billigere enn den jeg bruker, for jeg bestiller en fra USA som mye, mye dyrere. Men jeg tror jagget deres minst like bra, og dere flinke til å putte ting oppi der. Den har jo massevis av forskjellige ting. Man kan jo snakke om det ene produktet, kan du ha et eget webinar om alt som oppi der. Det har vi. Og det som kommer nå kommer disse grunnleggende tingene jeg vil at dere skal se på, men vi har valgt å holde Miracle Greens litt utenfor, men alle burde bruke det. Ja, og det inneholder også en del magnesium, samme som klorofyllen som vi har her. Det inneholder mye magnesium og masse andre gode saker. Ja, og klorofyll har massevis av næringsstoffer, og det også viktig for pH-balansen. Yes. Også påvirker den, og det bra for mavetarm. Altså, og mavetarm, det påvirker lever igjen. Ja, og blodet. Ja, og blodet. Det er jo en oksygenbærer. Det jo det det for plantene. Det jo plantenes blod vi sitter og snakker om når vi snakker om da klorofyll. Yes. Og det å få opp oksygentransporten i kroppen, det viktig for veldig, veldig, veldig mange ting. Det har vi ikke tid til å snakke om i dag. Det et annet webinar alene. Kan vi snakke om, hjertekar? Det kan vi gjøre. Ja. Men vi har uansett satt opp også abonnementsprodukter for Miracle Greens og flytende klorofyll også. Ja. Det var fantastisk bra, Stein, og jeg må si at du imponerer igjen med umåtelig dyp kunnskap om så mye spennende, men med 42 eller 45 års erfaring så hører det litt med at du også skal kunne sakene dine, og det kan du. Så det en fryd å høre på deg, og jeg helt sikker på at alle som har vært delaktige og som også kommer til å se dette webinaret, som også blir noen hundre, er takknemlig og glad for det du har delt her nå. Vi har jo gått gjennom nå disse absolutt viktige, og det har du egentlig gått gjennom flere ganger, så nå skal jeg ta og gå gjennom for dere. Ja, så dette det ene produktet som vi har i forhold, valgt ut. Det står kvinne mini multi, men menn kan fint bruke det. Det faktisk et enda bedre produkt for menn også. Det bare det at du kan spe på med litt reishi og litt andre ting i tillegg hvis du ønsker noe ekstra da. For menn er gresskarkjerner og cordyceps. Ja, ikke sant? Yes, flott. Bra, Anders. Så det produktet dekker det meste for både kvinner og menn.
så ikke bryr dere så mye om labelen. Vi vet at 75-70% av tilhørerne kvinner. Sånn har det alltid vært i Altshop hele veien. Så hvis vi ser på da utfanten, så ser det sånn ut. Blanding av 22 ulike nøye utvalgte ingredienser. Jeg tar ikke mer om det. Oil of Life ser sånn ut. Og ja, jeg tar ikke mer om det. Det der DHA fra mikroalger, så den vegetabilisk. Ja. Veldig fin. Rekt, kjempebra balanse. Og så har vi D-vitamin, som flytende. Og så kalseferol. Og, ja. Og så egnet for veganere. Yes. All right. Så har vi C-vitamin med bioflavonoider, food grown. Så dette er også et vanvittig bra produkt. Kjempestert produkt. Kan jeg få lov å skyte inn en ting, Kjetil? Ja. Når det gjelder C-vitamin, så er det jo forskjellige, massevis av forskjellige produkter på markedet. Mange tusen forskjellige, faktisk. Husk på det jeg sa med hensyn på food grown. Når dere leser på boksene, så ser ikke dette ut å være så sterkt. Men det er det. Ja. Fordi at det er kanskje 10-20 ganger så stort opptak inn i en celle, og det er der det skal. Og husk på en ting til. Ascorbinsyre, det kan brukes i kjempestore mengder i behandling. Men ascorbinsyre er ikke C-vitamin. Det er en del av C-vitamin-molekylet. Så ja. Det dere ser på nå, vitamin C med bioflavonoider, det er ekte C-vitamin med hele molekylet intakt. Det er forskjellen. Det er forskjellen. Det er veldig stor forskjell. Yes, så er det pakkeløsningene. Nå er det ikke lenge til webinaret over, men hold med oss litt til, for dette er viktig, altså dere. Vi har laget en startpakke. Den har vi laget som et autoship-produkt. Ikke noe vendingstid, ikke noe sånt, men du sparer 15%. Ok, så egentlig skulle du betalt 1177 kroner for disse produktene her, men de koster deg bare 990 kroner i måneden, og det er det absolutte must. Den må du ha hver eneste måned, hver dag. Dette er kjempeviktig for deg. Så har vi lagt til C-vitamin og D-vitamin i autoship-pakke nummer 2. Det får du også tilsendt automatisk hver eneste måned. Verdien på den pakken er 1662 kroner, og her sparer du 16,4%. Så 1390 kroner i måneden, så har du dekket inn et kjempespekter av hva kroppen din faktisk trenger. Vi gjør det veldig enkelt for deg, med supernæring. Ok? Og det er de abonnementene vi har. Og så har vi laget et produkt for de av dere som, jeg liker ikke abonnement. Jeg elsker abonnement hvis det er de rette produktene, for det gjør det så mye enklere for meg å bare få de tilsendt hver måned automatisk, uten bindingstid og så videre, og spare penger. Men for de av dere som ikke har lyst til det, så har vi laget en fullpakke med alle de produktene og 3 måneders forbruk. Vi kaller det Boost-pakka, 3 måneders program, og der sparer du også 516 kroner nå. Så den får du på 3 måneders full spekter, masse næring her altså, til 4470 kroner her og nå på det webinaret her sånn. Da er vi ferdig med webinaret. altshop.no/immunforsvar, det er landingssiden for webinaret. Her finner du alle pakkene. Og så tar vi kort, vips, du kan ta delbetaling via Klarna, det er mange muligheter for å få tak i disse produktene her for deg. Når dere går til kassa med abonnement, med tom kasse før du legger inn abonnement, og da kan du også legge til abonnementsprodukter, andre abonnementsprodukter, som Miracle Greens, eller Klorofyll, eller Tulsi, eller andre ting. Du må bare huske på å klikke på abonnementsknappen innpå det selve det produktet, etter at du har lagt til pakka. Og så kan du ikke handle andre normale produkter samtidig som du handler abonnement. Det må fullføres i kassa ferdig før du lager andre bestillinger. Så de er separat fordi det er en betalingsmetode og sånn som skal trekkes automatisk. Hvis dere har noen tekniske problemer der, så får dere bare sende oss en mail og så hjelper jeg dem med det. Da har jeg bare lyst til å si tusen, tusen takk for at jeg ble invitert, og tusen, tusen takk til deg som hørte på. Jeg elsker å snakke om helse, og det er viktig å få ut helseopplysning til folket. Da får vi mindre syke folk og mer glade folk. Takk for meg. Ha en god kveld. Ha en god kveld. Hei, hei. Ha det.